Nu er det jul igen, ja nu er det jul igen. Kärringar ska ta upp kalkul. Hejsan! Det er jul, og det er tid for et kalles kök. Velkomst! I dag skal vi lage litt julmat. Og vi skal starte med litt bajonskinka. Men først, og ikke minst. Jeg må beklage i fjor, det ble litt sterkt. Det ble litt mye alkohol i mitt blod. Så jeg forstørret og størret og ølet hele riva. Og sølet sprit og hele. Den kunne jeg ikke ete. Så min fru, flotte flue, hun har fortalt at i år er det kun øl som gjelder. Så tar vi en skål. Hei. Hei, her er jeg. Her, skål. For å skjære skinke, jeg kjøpte en slik flott maskin. Dette er en oppskjærermaskine. Vi steller inn på denne skiva, og vi tar en bajonskinke og koker dette med det flotte røde julplastikk. Vi koker opp vann og putter i og en time ungefær ferdig. Dette skal bli godt til pålegget. Så da tar vi rett og slett og starter maskinen. 1, 2, 3. Og vi kutter skivene. Så der. Flott, tynn, gild bajonskinke. Hjortpølse. Jeg har laget en flott liten hjortpølse. På en hjort jeg kvann. Og den kutter jeg med denne flotte maskinen. Og det er flott, tynne, delikate river og smaker det godt. Og spekkskinke, det samme. Tynne, flotte skiver. Delikate, smaker godt. Og jo, det var egentlig det jeg hadde tenkt å vise i første omgang. Og det er jul, det er øl, og det er flott. Kom tilbake efter en flott reklame. Hei, hei!